Hei, Arvid fra Fotgjøringen her. Som navnet tilsier, så bruker LEDGO LED-dioder i sine lamper. LED-paneler har tre distinkte fordeler i forhold til tradisjonelle lamper. De blir ikke varme, de kan lage svært flate og lette, lyset blir mindre konsentrert, så du får jevnere belysning med bløtere skygger. Alle lampene vi har fra LEDGO har i tillegg en rekke nyttige tilleggsfunksjoner. Alle lampene kan dimmes, så du kan øke og minske lysstyrken uten å måtte flytte lyset nærmere eller lenger ifra motivet. De har alle justerbar fargetemperatur, så det er lett å matche fargetemperaturen som du allerede har på location. Alle lampene kan brukes med strømadapter eller batteri, så de egner seg like godt for utendørsbruk som inne. Lampene har innebygget støtte for LEDGO sin Wi-Fi-kontrollboks, så du trådløst kan kontrollere lampene. Den minste LEDGO-lampen i sortimentet vårt heter E116C. Lampen er særdeles slank og lett, som gjør den ideell for å montere i blitzskoen på kamera. Her dimmer du lyset i enkeltsteg fra 0 til 100, og fargetemperaturen trinnvis mellom 3200 og 5600 Kelvin. E116 har batterispor for Sony type NPF-batteri, og som tilleggsutstyr fås også strømadapter. Med et enkelt lite adapter kan du i stedet bruke utvalg av Canon og Nikon-batterier. E268 er på mange måter en større og kraftigere versjon av E116. Her er strømadapter inkludert, men den kan også bruke de samme batteriene Sony NPF eller Canon og Nikon batterier med adapter. Her justeres både lysstyrken og fargetemperaturen helt trinnløst. R332 er en ringlampe som du kan montere rundt kameraet som du her ser. Ringformen i lampen gir deg muligheten til å skape sirkulære refleksjoner i øynene på subjektet ditt. Det er i hovedsak to måter du kan bruke R332 på. Du kan enten feste den direkte på et foto- eller videostativ, eller på et lysstativ ved å bruke fleksigrepet. Dette grepet er helt bøyelig, så du kan justere vinkel akkurat som du vil. Den andre måten å bruke R332 på er håndholdt. Med kamera påmontert har du mulighet til å bruke dobbeltgrepet bak, slik at lampen rett og slett fungerer som en videorigg. Siden lampen veier så lite, er det også lett å bruke den med kun én hånd med fleksigrepet påmontert. En fin liten detalj er at den også har USB-strømuttak for kamera med USB-lading. På samme måte som E268 følger denne også med strømadapter, og det er mulig å montere batterier. V58 er noe helt for seg selv. Her har du en helt fleksibel LED-matte som kan bøyes for å kaste lys i en bredere eller smalere vinkel. Mattene er dessuten vanntett, så de er helt ideelle for utendørsbruk. Denne matten kommer i et sett med en monteringsramme, slik at den blir som et helt ordinært LED-panel. Det følger dessuten med et diffusorlaken, som gjør lyset mye bløtere. V58 leveres med strømadapter, men kan også bruke Sony sine V-lock-batterier. Når det gjelder tilbehør, er det først og fremst viktig å velge den strømløsningen som passer best for deg. Som sagt finnes det adaptere, så du kan bruke både Sony, Nikon og Canon-batterier, i tillegg til AA-batterier. Ellers så finnes som nevnt også en Wi-Fi-kontrollboks som gir deg muligheten til å kontrollere lyset trådløst. Da kan du styre lyset via en gratis mobilapp, men LEDGO leverer også en dedikert fjernkontroll til dette formålet.